Og hva synes du den største utfordringen, det å finne balansen mellom det å være tydelig på sannheter og det å samtidig kunne invitere til evangelisering eller nå folk med budskapet? Ja, det oppleves jo ofte som en ganske stor kontrast. At man i det ene øyeblikket ønsker å fortelle om Jesus, kalle mennesker til omvendelse, snakke positivt om tilgivelse og nåde, og disse ordene som jo ikke alltid er så kontroversielle, selv om de kanskje er mer kontroversielle enn vi ofte tenker. Men det på den ene siden, og så da gå inn i disse verdidebattene, etiske debattene, særlig homofilispørsmålet har jeg vært mye med i. Det synes jeg har vært ofte vanskelig. Mange som oppfatter at jeg da ikke er opptatt av nåde og tilgivelse og den slags, men mest er opptatt av å fordømme andre typer mennesker. Det er en utfordring, tror jeg, som alle som deltar i samfunnsdebatten med et kristent fortegn og en konservativ profil, synes jeg er vanskelig. Likevel så stiller du opp. Du kunne sagt nei. Jeg kunne sagt nei. En sjelden gang har jeg vel også sagt det, hvor jeg har tenkt at dette her blir litt for sært, eller nå har jeg vært fryktelig ofte fremme, eller et eller annet. Men jeg tenker at det å si det jeg mener, det å formidle det jeg mener kristen etikk skal si, det synes jeg er viktig. Noen velger faktisk å ikke stille opp, og noen har vært borte dette før og sagt at belastningen ble for stor. Ja, det kan jeg forstå. Jeg har tenkt mye på guttene mine, kona mi, hvordan vil de oppleve det, hva slags kommentar får de. Og en gang iblant, når særlig trøkket har vært stort, og det er VG eller Dagblad eller NRK, nyheten eller et eller annet sånt, så er det klart det kan komme kommentarer. Ting blir veldig unyansert. Da. Det er litt av pris man betaler for å være i de store mediene, er at overskriftene blir veldig skarpe. Mm. Men føler du en forpliktelse på vegne av kristne, eller kristenheten, eller sannheten, eller har du glede av det? Jeg skulle ønske jeg bare enkelt kunne si at dette handler bare om kall og forpliktelse og den slags. Jeg synes nok også en gang iblant at det er spennende og morsomt å være med, og ikke være usynlig. Da. Mm. Men mener du at pastorer forkynner også, så skulle vi egentlig vært mer trenet på å finne den balansen overfor media? Jeg tror jo at veldig mange forkynnere og forsamlingsledere, pastorer, prester, velger å bare ligge lavt i forhold til mediene, og ofte kan nok det være lurt. Særlig de som er opptatt av å kommunisere Jesus i sitt lokalmiljø, bør tenke seg nøye om før de gjør et eller annet som gjør at de havner på forsiden av lokalavisa. På den andre side så slipper man jo en gang iblant ikke unna, og journalister kommer og stiller sine spørsmål, og det å bare svare ingen kommentar er ofte ikke tilstrekkelig. Og da tror jeg det er mange av de som savner litt trening. Ikke minst fordi at hvis man fremstår som veldig redd i møte med en journalist, så kommer man kanskje ekstra dårlig ut av et intervju og en reportasje, eller hva det nå blir, som kommer i fokus. Jeg har lagt merke til at du begynner mye på deg selv, og våger også til og med dele din tvil når du er i tvil. Er det noen ganger du kan være i tvil om din tvil, altså at om det er heldig å formidle den? Ja, absolutt. Og jeg ønsker jo ikke å være han kristen som egentlig ikke vet hva han mener. Men jeg har i løpet av året vært med på såpass mye forskjellig, at noen ganger så har jeg snakket mer om selve troen min, tvilen min, grublingen, som jeg er nok en grubler i større grad enn noen andre. Men i samfunnsdebatten, i disse spørsmålene som ofte debatteres, om det er greit med dødshjelp, eller hva man skal tenke om sorteringssamfunn, eller spørsmål om seksualitet, ekteskap, homofili, disse spørsmålene, så tror jeg ikke at jeg fremstår veldig tvilende, og det er kanskje like greit. Mm. Det har blitt gjort en undersøkelse hvor de har spurt folk om de våger å si
det de mener om temaer som også følsomme, og hvilke hensyn de tar. Og det viser seg at det er en svært liten gruppe som våger å si akkurat det de tenker. Er du av denne gruppa? På en del områder så tror jeg kanskje det, håper det. Og min lille erfaring er jo også at når du har vært ute noen ganger før, sånn som jeg har, så koster du litt mindre neste gang. Hvis man googler mitt navn, så finner man ganske raskt ut at jeg er kristen og konservativ og står for tradisjonell kristen tenkning. Og da er det jo ikke belastende å si ting en gang til. Men jeg opplever at noen ganger, når det kanskje kommer nye debatter opp, eller jeg tenker at jeg hadde hatt lyst til å sagt noe som jeg bare vet vil skape overskrifter, så tenker jeg meg i hvert fall en gang til om. Og da spør jeg meg selv også, er det verdt det? Og en gang iblant så tenker jeg jo at kanskje er det ikke det. Da er jeg redd for å være feig, og det tror jeg det er mange i en sånn undersøkelse som også spør seg selv om, er jeg faktisk feig? Kanskje det har jeg vært en gang. Det må man jo virkelig tenke over. Men noen ganger så tenker jeg også at det handler om å ikke ta alle kamper på en gang. Det må jo også være greit. Vi har to som ble godt kjent i abortkampen på 70-, 80-, 90-tallet. De måtte bære en ganske tung byrde ved at de mistet embetene sine og så videre. Og de har vært mye omdiskutert. Og de har følt seg litt alene, har de sagt. Ja, Børre Knudsen og Ludvig Nessa, det tror jeg virkelig. Og de opplevde seg vel litt ekstra alene også, fordi det var så mange som var enige i sak, men så var det også veldig mange som ville si at de var litt uenige i metoder. Personlig så har jo jeg ikke følt meg veldig alene. Jeg synes jeg har fått veldig mye støtte fra Kristen-Norge, og er veldig takknemlig for det. Men jeg har jo ikke vært så tøff da, som disse. Jeg prøver å veie mine ord. Og så er jo spørsmålet, blir man da litt for puslete? Og der er det vel litt ulike meninger da, tenker jeg. En annen som vi kjenner, nemlig Jesus, han var jo ikke akkurat høflig alltid. Nei, han var ikke det. Og jeg har tenkt ofte på i hvilken grad jeg skal ligne på Jesus. Det er klart alle kristne skal ligne på Jesus, det må være et mål. Men det er klart at en mann som er syndfri kan vel være litt røffere enn jeg kan være. For når jeg snakker om etiske spørsmål, for å ta det, så er jo jeg en synder som snakker til andre syndere. Jeg har mitt å slite med, og de har sitt å slite med. Men Jesus var det jo ikke sånn. Jeg har ofte tenkt at vi må være tydelige som kristne, det ønsker jeg å ha som ideal, men samtidig så er jo vennlighet en kristen dyd. Paulus snakker veldig ofte om, til Timoteus eller andre, at de skal være vennlige, og jeg har tenkt, det skal jeg prøve på. Så direkte uhøflig, det prøver jeg å unngå å være. Noen vil vel si da at, ja, noen har rollen å være profet. Børre Knudsen Ludvig Nessa vil kanskje gå inn under det. Jeg har en helt annen rolle, jeg. Er det en litt for lettvint måte å komme seg unna på? Det kan være det, men jeg tror vi skal respektere at vi er forskjellige. Og det er ikke alle som skal skrive leserinnlegg i avisene, det er ikke alle som skal stå på en barrikade heller. Og av og til så tenker jeg kanskje er det vanskeligere å fortelle naboen om Jesus, å være tydelig vitne i hverdagen, enn å skrive et lesebrev. Så sånn sett så har jeg jo lyst til å si at vi er alle kalt til å være modige i åndskampen, men den kampen kan arte seg på litt ulik vis. Hva mener du er det beste måten å nå nye mennesker på da, hvis du skal tenke evangelisering? Det er et stort spørsmål, men kanskje kan man si at det å formidle til sine medmennesker, at jeg trenger Jesus. For jeg er litt redd for at hvis disse etiske spørsmålene får dominere, så får folk rundt oss et inntrykk av at kristendom det handler om en livsstil. Men det går jo dypere enn som så. Det handler om at jeg faktisk er av de som trenger Guds nåde og tilgivelse hver dag. Og uten nåden og tilgivelsen så er det ute med meg.